Det utstyr som montert her, det en 28 kubiks Keenan Haspel blander med bakutmating. Det montert bale handler, og den blir drivet av en 45 kW elektromotor som står stasjonært inne. Og så det utfordring med rollax-band, så det jo elevator fra mikserne opp og bandfordring ut I fjøset da, fra rollax. Det viktigste for oss at mixen blir ensartet og lett og luftig. Det synes jeg mixeren gjør, og så det viktig at vi kan dele opp mixen I løpet av døgnet, da. Fordi at vi på grunn av bredden på fôrbrettet og at vi ikke ønsker å blande fôret på begge sider av fôrbrettet. Det veldig mange kniver på mixeren her, så det veldig god kutteevne, og mixeevne også veldig, veldig god. Jeg synes det den beste mixeren til å blande fôr med, uavhengig hvor mye som I mixeren. Vi opplever at de får I seg mer når mixen luftigere. Vi har opplevd bedre resultater på mjølkemengda, der virksomheten tar litt mer vare på fiber I mixen og noe høyere fettprosent allerede. Da. Vi har kjørt med en liten periode nå. Vi bruker InTouch-systemet og rådgivningen fra Altec. Det blir spennende å se hvordan det virker på vår produksjon. Da. Jeg har vært veldig fornøyd med EuroPro sin oppfølging under installasjon. Det mye som skal holde på plass på en stasjonær mixer og utfordring, så det har vært veldig bra.